Oppgaver kan være av ulik art. Noen oppgaver krever at man lager sin egen problemstilling, mens andre oppgaver har klare kriterier for oppgavens innhold og trenger derfor ingen problemstilling. Oppgave 1 er en oppgave som har en grundig oppgavetekst og en klar bestilling. Dere trenger derfor ingen problemstilling som utgangspunkt for å løse oppgaven. I en slik oppgave er det spesielt viktig å lese oppgaveteksten nøye. Det kan være viktig å merke seg hva oppgaveteksten ber om. Spør deg selv. Hva blir jeg bedt om å fortelle om? Hva blir jeg bedt om å beskrive? Og hva blir jeg bedt om å gjøre rede for? I denne oppgaven blir du bedt om å fortelle om pasienten. Opplysningene vil derfor være svært individuelle. Slike opplysninger kommer fra for eksempel samtale med pasient, pasientjournal, dine egne observasjoner, bilder du tar og vurderinger du gjør i samhandling med pasienten. I fortellingen vil dere nok oppleve at dere kan bruke få eller ingen litteraturhenvisninger. Å gjøre rede for derimot innebærer at man knytter kliniske opplysninger til den teorien som legger rammer for oppgaven. Det å gjøre rede for hemmende og fremmende faktorer krever altså at dere henviser til litteratur underveis i denne teksten.